nå er her. Herre, takk for at verset vi tog inn i heilige anda. Vi priser til her og ære til her. Ørten skal ikke valde av åkken her. Vi kunne lære til å kjenne her i morgen. Kjenne at du trofast, du kærleksfull, du heilig og regner. Du godt og heit hjerte for hver eneste menneske. Vi priser til her og ære til her. Herre, vi har ikke annet gjevet noen lovsang og tilby han. Vi kunne gjøre det som du imidler til her, men det er sann og ekte til dere lov og dere varer som tilby han til. Halleluja, Jesus. Prysa til her og ære til. Be om tunne sikning her vi i morgen. Heile ante, vi da har bruk for det her. Heile ante, kje Jesus livande for okken, som han kan for. Heile ante, kje okken innlitt inn i Guds egenleikar og Guds natur. Kom, heile ante. Jesus vid er og det som sitter imsa sted, men fyller vi av neten. Heile ante, to erst her. Så leter opp egne. Du tider en oppgave, heilig ante. Halleluja, vi priser deg her. Ære til og litt av navnet tøkt. Takk, Jesus. Amen. Jeg er faktisk nattelig spent på at jeg er evne i morgen, som vi ikke har lyst til. Hvordan god? Hvordan hans personlighet? Hvordan han? Hvordan god? Da kommer vi til året teologi, som gransking av gode. At granska god, og det som hører til godfrøy. Imensk evne, takk av mal, takk av fotfrøy, takk av imensk mal. Men det som vi har i hoa som kristin, det at vi ikke bare har vitan og god i okkara sinne, men at vi kunne oppleva god som en livande verleika. En teologer til en som har en kandidatsutbygging i teologi. Men på en måte kunne vi alle være et slett av teologer. Grunnen til at det som vi leser Guds året og året bokmenten, men ikke minst det som vi opplever sjølve av gode og gjør noen heile i andan. Vi kunne lære god at kjenne. Til deg fremme må takke imenskar tester, personlighetstester. Man rønner få bedt innlitt og i fjellbøttene kjøre falske og hvordan det kunne best samstarve og så gjør vi her. Da vi tog som god, så kunne vi ikke køre han gjør en test og så få en fulltige rapport om som sier så leis god. Du god, han kan ikke avmarskast og setast i kassa. God god og sprunger atlar rammer. Her et sitat av Ave Tozer, en rytterund og predikamere som damer, og trolig vel, han kan absolutt anbefale. Han sier hans i årene og i bøkene The Knowledge of the Holy. Til å medtale tøtninger mye for åkken at akkurat homund av gode samsvarer best mulig ved god som han verulig . Henda utsagen eisende på om å gjøre opp ved misfætene av gode. Det er kun vi til. Vi kunne ha imenskje skreve fætene av gode. Et høres enda med å betale litt undervisning i morgen til at hjelpåkken er at få en rattere mynd av hvor god verulig . Men første fyrtredning at lære god at kjenne, det at hava connection, at hava samband vi han, og gjennom Jesus Kristus. Det ugeinstøy. La oss først fære til noen grunnleggende sannrønder om god, er en forhittighet etter noen av hans enleggen. God, han atlastene nærværende. Det ikke sted her god ikke til sted. Det ikke sted i alle hjem her god ikke God til sted alle stedene. Og han fytler at han heimen, og han fytler eisene til han antallet heimen, til evige dimensjonene. Så det ikke sted her god ikke God alle stedene nærværende. Ta i Salmo bygde tempelet og ta vukt,
Så säger han hes i åren fyra kongabok 8 22. Men ber det till att Gud bor av hjörne. Himlander, ja himlar himlarna täcka till icke. Gud som inte minne tar i kätte hus och i have byggt. Universet, allheimen, kan icke rumma gode. Så står han måttor eran. Så Gud är allastande närvarande. Nästa, Gud är all vitande. Tälker i åren att Gud, han vet allt. Gud kan omgå att komma i en stöv här, omgå skiv igen. Alltså, vad är det du och du? Nej, Gud vet allt. Fullt inlitt av ödlån och ödlån. Och det här märkeresen, det här ber inte till att gojma näkra för Gud. Det här ber överhöver inte till. Det är sannor dorskaper. Gud, han vet allt. Vi kan gojma för människan, men vi kan inte gojma näkra för Gud. Det han ser och vet allt. Och så är det som kan undervisa Gud näkra som helst. Det kan lära Gud och säga, vad du av Hesson och Hesson? Du borde haft bett inlid i hattlatt och ökje. Nej. Det är alltså inte Gud är allvitande. Han vet allt. I Hebreerbrevet 4:13 läser vi. Ingen skapning är av skönlig för åsjön hans. Nej, allt är nätt och bäst för en egen hans som vill ha vi att göra. Ingen kan fjällas. Ta nästa. Gud är allvaltande. Omnipotentur av främmandamalet. Detta märker är god. Han är mentor att göra allt. Till ungen avmarsing. Ungen som han inte mäknar. Han ser orska och tillfånge känner ungen mörsk. Ungen är god och möjligt. Och Bibeln är fulla frasagen om henne god som är allvaltande som kan göra allt. Längt ut till det som människor kunde skilja. Han skapte allheimen. Han gjorde det till att Sara kunde få son så att hon var ungefär längt om han alltid hade 81 år till. Han lät Israels folk ur Egyptalandet och det flera andra dömer. Att gå till allvaltande är en sak vi åker personliga liv att göra. Vi kunde vara en stöv här vid för att vi röker sig till. Eller människor röker till. Men god, han är allvaltande. Han kan allt. Det är inte som kan avmarska han. God, han är ägstande ävigur och bröjtande. Vid människor bojta tygna och i forstug, nutug och framtug. Det är inte så som god serverna. God, han är ävigur och är utanför tog och steg och till materiella. Vi är avmarskade tog, men han är inte avmarskade av tog. Så han är avgör. Men konti aldarna, hinnon oförgångsliga och skönliga, enaste gode, veri hajur och dörd i alder och allar över. Alter och allar över. Konche altan han hevjar upp i allar alla tog. Och god han är eisne avbrötande. Han är inte svinkande. Som personer kunde vara så att en person är där och en helt annan övelse i morgon. God han är avbrötande. Han brötes inte. Han var inte övelse för 2000 år sedan innan var det. Och han förhällde sig över övelse nästa ålder eller vad det ska vara. God, han är stövor och avbrötande. Vi kunde brötast. Men God kan under ångån omstövning brötast. Han kan viska till imenska tojer, men han brötast inte. God, han är trojänder God. Till läran om trojänderna. Att Gud är en, men han uppenbarar i tre mån personen. Gud fäger, Gud soner och Gud heilige ande.
Og i frumkirken var det strusmål om akkurat hvordan man skulle søtja goddommen. Og man har fått høyva å sette år av hvor god vær og hva tru enden vær. Og tog kom man eisen til det såkalt atanasiansko troajotna som vi brukte gudskjøp fra satt og ølt. Og et brått ur troajotna så levande. Fægeren åskapauer, såneren åskapauer, heile anden åskapauer. Fægeren ometalier, såneren ometalier, heile anden ometalier. Fægeren avgjør, såneren avgjør, heile anden avgjør. Og to ikke trutcher avgjør, men ein avgjør. Det sære grunnleggende for oss som kristne er skilja troendene. At vi lærer heile anden å kjenne, så lærer vi god å kjenne. At vi lærer fægeren å kjenne, så lærer vi god å kjenne. Og at vi lærer sånn å kjenne, så lærer vi god å kjenne. Og det ber til at kjenne god, selv om han alle måttur, høyt hevjaur og kreativur og åttan mørsk, så ber det til å lære god at kjenne. God en personer, og vi personer. Vi kunne være av bildjelongt. Vi skapt og i mynd gods. God har ikke tørva. Han nøttes ikke å skapa mennesker. Han gjør det i sin visdom, i sin frien vilja. God hever alt. Fullt nøkter i seg selv. Men det mysterium at han valgte å skapa mennesker. Og vi vet at det var eisen for tilbyen at han skapte mennesker. Vi kunne ikke skilja og fæta god. Altså, vi kunne ikke køyre han i en kassa. Men vi kunne ha vitan og kunnskap om han og oppleva god. Og ta ligger av Guds hjerte at fytla alle hjørna vi kunnskapet om seg. God en samskiftande, en åpenberende god. Ikke en god som fjæler seg og som vinker farvel til mannattene til at de fattler sint. Nei, God han vil åpenbere seg selv. Og i Habakkuk kapittel 2, og vers 1 han stender, «Tå jøren skal være full av kunnskapet om dårlig herrens, en så havsdjupet fullt av vattnet.» Det utrolig størst. Havsdjupet fullt av vattnet. God ønsker at all jøren skal være fullt av kunnskapet om seg. Ønsker skal slippe undan nærvær Guds, kunnskapen om Gud. Nå får jeg synes det var ikke etter Guds egenleikon. Guds egenleikar hodtakande og livsombrøydande. Det kan jeg ikke vittne om fra min egna liv. Og ferien at granska god til ikke nækka torst og kjælt åndsrand. Det det største privilegium som mennesker kan ha til å lære god å kjenne, at ha samband med han, og at lære god å kjenne. Det finnes ikke større fyrir et menneske enn just det. Det vi skapt til. Vi kunne fære inn en affær i Guds hjerte og Guds personlighet. Men sånn, vi har vitet om vi omgående til fullnær kunne lære Gud at kjenne at han så stor og allmåttor. Og la meg si et som jeg alltid nok så viktig, for jeg gir opp for kanskje fætene som man kanskje råd til å heve til, at man kanskje vil bøyte Gud sunter. At han såsne heilaver, såsne kærleksfotler, såsne rattviser, såsne gåer. Akkurat som en sånn lavkak, man ser statistikk, man ser hakt og representerer en sånn lavkak. Er god lukka som kan lukka som kvarja sunter, lukka som man kan kvarja egenleggande, såsne her. Det kan man ikke. Og en skulle bruka man lor attributes til nekka man sier om god, til så den fullkomna personen som god, at man kan sier eimist om man, men man kan ikke kvarja et sånt prosentbyte. Men allika kunde ha ho att det näkre enläggar som är särliga stäschiga gode och som är öliga grundläggande. Det första
det at Gud, han heilavur. Han totalt ætskildur. Han fullkommen. Han totalt reinur. Han skildur frá det vanliga og verstliga. Det kan tro på det at alle skal definere Guds heilavur. Det noe som man skal oppleve for at få en brev for en fætan av hans heilavur. Det grunnleggende for Gud at han heilavur, han ætskildur, han særklassa, han totalt reinur og hever anstigt for ætlun som avreint. Og i oppenberingene, kapittel 4, vers 8, leser vi ut. Hina fyra verner høttu seks vantje kvör og rundan om og innan vart her fotlar av eion. Kvörstje det etla nått geva der og pæt a sia heilavur, heilavur, heilavur Herren Gud, hin allvalde, han som vær, som og som kjemur. Så gjør vi sin kraftfulle proklamasjon. Heilavur, heilavur, heilavur. Så Guds heilavur ekvelia grunnleggjande. Det grunnleggjande at skilja enn det Guds heilavur. Og Gud innskjer at han sier folk just som han. At vi skal være heilu. Det kan ljóa helt omövlig hessin Gud som så stor og allmottur og så heilavur at han vil ha viskovra heilu eisne. Men det ber til og gjøgnum Jesus Kristus vid heilagjord. Det Guds verk. Det fantastisk. Vi får en position som heilu utiløt av vi koma til trygg. Det tryggvande Korint, det var ikke, kan man säga, Guds beste bøtt, man brukar det uttrykket. De skikker seg ekkelig etter han ekkelig nødvendig, men allukkig sier Paulus til henne heiløve og i Korint. Han sier bare til de posisjonene som de tykker han de har. Men Gud innskjer at vi skulle eisen ha en prosess, en tilgang, at vi skulle være heiløgjørt i okkara løyve, at vi lydgjast mer og mer god i okkara etfer. Det ligger i Guds hjerte. Det neste, Gud, han kærleik. Gud kærleiksfotler. Og besta boje, eller besta prekve om Guds kærleika, det at han sendte Jesus at dodja fyre okkon. Det blir bo om marsk leisan kærleika. Og da Jesus gikk her i hjørne, så suttja vi på en måte kærleika genga rundt. Vi suttja kærleika atlastane her som Jesus kom. Han kom som kærleikas ombudsmaur. Det særlig en søve som jeg hadde øyelig vel løser hjertelig gods til å komme til kærleika. Og det det som vi ofte kaller for luktenelse om henne bostervilsta sonen. Og i Lukas kapittel 15. Det ikke fra vers 20, og så kører jeg fra vers 22 på skutjen her. Vi kjenner søvnene, så vi får ikke alle bakgrunnene for det. Så stemter, så restet han og kom til fergelsen, at han har spilt alle åkene bort i ring og løyve. Han var kommet av båten. Han var i en årene omkvær, her svinnet var og det var anstigt for jøder. Og han velde alltid for heimater. Men medan han enda var lengt bort, så fergen han, og han tykte hjertelig synd til honom. Han får rennende og leip om halsen av honom og kiste han. Men sonen sier vi han, feir, jeg har synd til mot himmelen og fyrt her, og jeg ikke verdt langt at eita sonen til. Da sier feiren vi tjener her sånn her, feir etter noen beste klærne og lette han ut deg, og gjør noen ring av håndene og skekvar av føttene. Feir sånn etter gøyngakollen og dreper han, og lette hun ete over av glede, til hesen sonen må være deier og over en livende atter. Han var mister og fonden. Her sonen som omvendte seg, og vil være vanlig arbeidsmøver til pappasen. Han sa hvor så djupt han var fattelen. Og hjemme så gjør vi feieren, feierhjertet som langtest etter å kunne fevne om
sonen atter. Han levde I vånen om at sonen for å komme til omvending og for å sette kaos mot heimen her som han hørte heima. Og sonen sier, jeg har sintet I måte til her. Men det er som ferien, han lurer ikke etter tog. Han opptikken av at han opptikken av at han kommet atter til en glede og en ferie. Og han gjør noen ringe hånden og skekvar av føttene, beste klærne. Det tekjen om at han får fotla endrest og aksept, og han får ikke arbeidsmannastatus, men sonarstatus. Selv om han har fattelen så djupt og livet og så står hun oppreistere. Som jeg nevnte I etter luknelse, ofte han nevnt, luknelse om min bortvilsa sonen. Men det går til å lykke så vel I det luknelse om min kærleksfotla feiren. Luknelse om min kærleksfotla feiren. Henta luknelse viser greit Guds hjertelige fire okkur menneskjon. Guds hjertelige fire du var tappta. God, han kærleksfotler. Grunnleggende egentlig sjånen. Ta nästa. God rattvåser. Han totalt rattvåser. Og god ikke rattvåser og motel omkring standard. Nei, god sjølvor standarden. God sjølvor sjølvt rattvåse. Og okkar etfer kan metas motel standarden som god sjølvor. Vi kunne være ber okkur rattvist et eller orattvist et, og det imot til Gud sjálvan, til han standarden. Og et god rattvist mest at han fyrir alt som han gjør fyrir fram I samsvar til det som ratt. Til han rattvist. Han sjálvur ratteren, og han eldhua fyrir rattvist. Han hætar orattvist. Og han sier at domar alltid ratter. Og Gud, han dømer ikke etter loven. Gud, han dømer vi støye og ser sjølven. Han sjølver standarden. Det øyelige, jeg vil skal djupt med det, det øyelige grunnleggende at skilje. Han den fullkomne og hakste loven. Og loven kunne være rettviser, og det kunne være orettviser. Til dømes fri fosterdøkka, det en orettvis lov. Det brot av Guds standard. Det pura greit. Man kan nevnt andre døm I eisen. Rattvise litterne tjå opp, men synden til vannære og skea fyrir landet. Årtusene, fyrstan, fyrstred. Her tve vers om Guds rattvise. Kletteren, fullkomme versk hansare, til atler veier hansare og rattfer. Trofast og svigaleise god, rattviser og sannårar han. Og så som et lov. Til Herren rattviser, elsker rattviser, hans sannhjertet skal skoa og sjån hans herre. God rattviser. Neste egenlegen, det at God, han gåver. Han tvørst og gjøkken gåver. Han ikke bare synd gåver, han totalt gåver. Han gøskan sjølv. Det som Gud skapte var godt, og det han skapte menneske var det ser godt. Så det som Gud gjør, det godt. Og det gode feir, han gjør oss gode gaver. Matteus 1:11. Vi tar noe tid som ønsker at gjør bøtten dere gode gaver, hvor så mye mer skal du ikke feir dere som I himmelen Gjeva til ham en gode gaver som bygger han. Okker god, han en gode feir. Og han gjør okker sånn at ikke ringa gaver, men gode gaver. Gaver som gagnlige for okker og for Guds rydde. Jeg takker et sitat at jeg fra Tauser, som vi alltid utrolig godt etter sitatet. Du skal vel etter. Kan virke sånn djupt, men det øyelig godt. Allar framtíðar vannar sem manna atni kunnu verið brottar og við öll höfðu trú að við byggva undir vinaligum skutjum og að himmalsins Gud
hovast upphevi av kraft og hatikn fegen vil vera viner okkara. Vi lever ikke under øntun skutjon, vi lever under vinalin skutjon, vi har en gåvan god, og ta regnar sikningar ur himlet til okkon mennesker. Vi lever under vinalin skutjon, til at begynne skilja til, til at brøyta okkara loiv. A god stendur ikke som en under og åretvis domar etter at klitja ni i okkon og fengar okkon hvis vi gjer okkon skreft. Nei, god, han tversur jøgnun gåvur. Han elskar okkon. God gåur. Til djevelen som under, men god som gåur. Djevelen opphavet til allan ønskap. Og god opphavet til alt det som godt. Det neste at god, han nøyrykker og miskunnsamur. Nøy og miskunn kunne knyta saman til tvær suyre og gos egenleikon, men det tatt knutt. Vi nøy frelst, ikkje av verskunn, men det Guds gava. Og Guds nøy, hon streymar til kvart eit menneske, gjennom Jesus Kristus, hinn krossfesta og opprystna frelseran. Guds nøy streymar til mennesker. Spurningen om vi takk imot det, og vilja liva i Guds nøy. Vi Guds nøye får vi til som vi ikke har oppebåret. Men vi Guds miskunn vil til som vi av røtten har oppebåret helt i atter. Til her måneder ligger mellom nøye og miskunn. Vi nøye får vi til som vi ikke har oppebåret, men vi miskunn Guds vil til helt i atter som vi av røtten åtte at finne. Salmer 103, vers 8. Miskunn samer og nøyur Herren, lengmåur og rykur og mildleika. Fantastisk, vi har ikke en undan god, vi har ikke en åtilroknelig god, vi har ikke en åstøvan god, vi har en gåvan god, en miskunnsaman god, en nøyur rykan god. Hette eire gjerra vi så vel om nottena. Jeg vet, han slukan god. Jeg vet, det skulle ivast du gus han fra vera, ta vi vakna. Han totalt allutande. Han sa, lyfter evi. God, han skapande. Han kreativur. Og til åndsje som kan samanbrest vi hans kreativ evner. Skapar vers i alla heimen og menneska grei tetsjen om Guds framurskerande skaparevne. Prøv hikket naturen, fjellbrøtta gjøralun, ta små verden, hikket etter allheimen, hikket etter nyfødda batten, lust etter tånleidje, hikket etter listene, lust etter fuklen, lust etter åartotle, høyr aldodone, hikket etter deg sjolvån og tunne nasta. Hva sørst du? Guds og fætelige skapende evne. God, han totalt kreativ og skapende. Han i særklassa, men vi skapt og i mynd hansara, så vi har eisne skaparevne, og det frøy Guds hjertet at vi bruker hese evnene. David, han lyser øyla vel i en salme, skaparevne, og høy tyknene og vire tja menneskene, og det i salme 8. Ta i suttje himmeltøyen, versk fingretøyene, manan og stjøttene og to høy gjørst, kvært ta menneske at det kommer til å ho, menneskebattene at du teker deg av du. Du gjør det lydig lakre enn god. Vi heier og dårlig grunnet du det. Du setter deg roa i handaverskene til noen. Alt leid under føtter. Jeg tror ikke at menneske eisen ikke helt særstakt i munn til æreparster av skaparversene. Vi heier og dårlig grunnet. Det fantastisk. Vi öll skapande. Man säger att jag klarar inte att mala okkur som lukar som ger folk att det är hotäkande att det är nästan lukar som koppas. Det klarar jag alltså inte. Och nek som jag inte kan alltså. Men alldeles så är skapande av öron och inte.
Kanskje du klarer å male en målning som fer med malleisene. Og noen andre kan gjøre dere innenfor vindeløy som helt fremskjærende og originalt og kreativt. Så vi kan være kreativ av imenskene og økene, men vi alle kreativ. Her var skapende evne til vi skapt og i myndgods. Det myndene som du tekner i badnagerne eller hjemme til mamma og pappa, det var kanskje ikke listerlig mesterverk, men det var originalt. Det var eget. Ingen annen har tegnet akkurat som du. Tegnet på at vi tar noe originalt og gjør det. Vi kunne ha kreativitet innenfor tonelag, bytting, maling, skriving, matcher, vøremenning, oppfinninger, snedgjøving, nødvendig arbeidsatter, og så videre, så videre. God, han gledes til innovasjon og kreativitet og slipper å blomstre, og at det er en intelligens for alt samfunnet, andre mennesker, og synes det er god. Pettingmaveren og rittemunden John Piper, han har en øyelig godt sitat, eller brått i Bosinjasser, Don't waste your life. Han sier, om du var god, var du en oppgave av skaper ånken. Om du ikke god, men lykker gode, til å si at du det menneske, så du en oppgave av teka til som god til vi gjørst, og mynda til og bruka til vi tog endamålet at gjøre god ståren. Amen. Det sørste må jeg lese om at du. Så du en oppgave av teka til som god til vi gjørst, og mynda til og bruka til vi tog endamålet at gjøre god ståren. Fantastisk. Jeg vil bruke akkurat skaparevne, og alt det som vi åkner til å gjøre god ståren og kjentan, så at mennesker kunne hodtidsne hånd og tilbe han. Narskast enda noen, så tekast av noen. Hva sier god? Jo, det noen grunnleggende sannrønter om god. Han alle stene nærværende. Omgastene her han ikke gjør. God allvitende. Han vitende om alt, og ikke kan fjæles for godet. God allvaldende. Han alt velde. Han ment til å gjøre alt. God, han avgjør, og han avbrøytende. God, han treende god, åpenbærer, han en åpenbærer og trimon personen. Og det som vi kan kalle for egenlegge attributes mitt land heter som vi får nevne her, men vi mer ikke at det sånn det egenlegge eisen i Guds året som ikke kommer inn av, det eisen ikke vi tog å gjøre. Sånn god eisen kan være reier ytterligere, det eisen parser av Guds egenlegge, hans suvereniteter og ymsk anna. Men les eisen til selv om Guds egenlegge, for selv av en affær eisen til å granske Guds god til å brøyde dere liv. Egenlegge, god, han heilauer, totalt æskilder, fullkommen og i regnleika. God, han kærleik, han kærleiksfotler. Han sa hjärsta bänkar för hver einasta människa. God, han rattviser. Han sjálfur standarden som vi kunne mæta imist upp i måter. Han rattviser, sjálfur rattvisen. God, han gåur, tvörstur jag kan gå, ikkja synder gåur, han totalt gåur. God, han nøyrykker og miskunnsamer. Han nøyrykker til mennesker vi får at vi ikke er oppebåret. Han miskunnsamer til mennesker at vi ikke måttaker til straffen, eller straffen som vi har røttene av oppebåret ved hilden atter. Og God, han skapende. Han kreativ og har en langslig til å søtte hans kreativitet, skaper evne ved endespeglet djøkken som elsker skapning som alt som sitter inn her, alt mennesker, til to og to. God innskyld, skaper evne, skulle manifestere seg i jobben til. God vil ha kunnskapen om han skal breies ut om alle hjørnene. Alt hjørnene skal være fylt av dårlig gods. Og i Isaias kapittel 4, vers 5, stender, alt hjørnene skal fylles ved dårlig herrens, til mor herrens hever tala. Så ordet dort hevur nakka við hans eiginleikar gera. Guds dort hans eiginleikar, hans måtte, hans veldi, hans majestætur. Gud ynskir at skal endurspeglast.
jogen atla jörna. Moses, han vill kalla vinegods och han är en tråan efter gode. Han vill fera samma gode. Han levde när gode. Och i är Moses på kapitel 3 då läser vi om att Herren säger att är för inte själv att komma ut och kunna leja till det kon till det lovade landet. Tu jag tittar över outrick tittar var sent att i fjärsa vi ända godkolven är för inte själv att komma vi. Jag ska sända angel vid dig. Och följe Mr. Moses, du tar väl att god själv skulle komma vi. Moses får så i förbön för följe. Han tar sig vid god anled till anled ständigt där. Och så är det verk och samskytt ut i kapitlen här. God här måste säga, kom till vi och kom. Om du inte vi och kom så får du inte stä här igen. Du måste komma vi och kom. Och i vers 18, i kapitlen, läser jag att en av de kraftmiglaste bönerna i Bibeln. Moses säger, lova mig ta att sucha dörd tyna. Moses säger, jag vill sucha till god atlan som du är. Jag vill sucha till så nek som är tålig som människa att sucha. Så nek vill jag häva att det är god. Lova mig att sucha dörd tyna. Och han fick bönar svär. Vi läser i nästa kapitel här god uppenbära sig. Vi ändrar när kapitel 3, men ägstna särskilt i kapitel 4. Att god, han uppenbära sig. Att han är nøyre og miskunnsamer, og så videre, så videre. Så at det er så vidt at dårlig gods, det knytter han seg enleggere. Jesus sier, hans i årene, som for enda vi, Johannes kapitel 16, vers 3, og hette et evige liv, at jeg kjenner til henne eneste sanne god, og tannet du sendte Jesus Kristus. Det är det sanna. Det är vi alluv. Det är att känna god. Hinn einasta sanna. Och han som god har sent. Jesus Kristus. Och att känna här. Det är ordet som vi brukt här från man att känna. Är, kan vara är bredare än bara till att häva vidan i hötten. Det näkar vi är färingarna. Att känna han. Så det är det är vi alluv. Att känna god. Det är en passare att känna god. Det är att få inleda till hans egenläggare. Men gud är det en person som är god. Som vi ser att vi älskar och ära och vill leva för. Det är att begynna att få inleda, större inleda och erfaring av hans egenläggare. Så som man är. Så vill det ägstna ärspeglas i samfällan och i samkommen. Det är att avvarska. Och kunskapen om dårdgods kommer ut. Och det är det som ligger av Guds hjärsta. Så god, han är fantastisk. Han är ringrat. Han kan inte köra i en kassa. Men god, han kan erfärast. Vi kan läsa om han, genom Guds år, hjälp på helig andan. Det är fantastiskt. Och vi kan uppleva fyllt av helig andan. Vi kan uppleva god, genom andra människor, genom omstöver. God, han talar avhållande till oss. Och han vill visa oss kvar han är och gussar han är. Spårningen är lustar vid. Och här har vi en vilja till att lära han att känna och att göra han kändan. Låt oss gå och rejsa honom upp. Så får jag att be en bön för att jag möter era till Paula. Halleluja Jesus. Vi prysar till er och ära till er. Tack för dina gusk och nöj här. Herre, tack för att du är stor och allmåttor. Du är heilar, du är gåvor, du är allvitande, du är miskunnsamer och nöjrygger. Du är kreativ här. Du är allt det som vi har bruk för. Och vi tillbjuder dig här för tant som du är. Här vi prysar dig och ära dig. God, du är hävjar upp om allt. Vi ära dig och tillbjuder dig. Vi tillbjuder dig och ära dig. För det som du har gjort, men också för tant som du är här. Vi ära dig. Vi ära dig, God. Prysar dig och ära dig. Här vi din kärlek att hålla av fram av Jesu färgerna att lära till bättre att känna god. För att kunna lära, för att kunna göra till kändan. Och att dörrtun är som kan uppberas och att alla gör när vi prysar till er och ära till. Herre, tack för att du inte kallar långt till ett torrsligt här och till ett kärligt kristna liv här. Men du kallar långt till hela i andans liv och till framgång och till denna fantastiska färgsamma till er här. Vi prysar till er och ära till er. Kora ma shikidiela mandolo shikidiela mashando. Herre, fyll oss med din heliga anda. Herre, tack för att du är din anda
just allt det äviga och det rygget och livande och du vet en anta visar oss hur du värst. Kom Helligande, kom ande Guds Kyrianda, Shikiria Ramando Helligande, du värst är Helligande. Vi ger åt dig rum och inte att du ska allt för att göra djupt värst i oss. Vi får en långsel desperation efter är det god att lära god bättre känna. Kom Helligande. Känna god han lägger bara nu en långsel och görs det flera ting att läsa Guds ord, nästa ord, att granska Guds ord, att dyka ner ett ord för att lära Gud bättre känna. Och i närvaro Helig Andas, inte bara för att öka vitande, men för att transformera av Helig Andas närvaro. Det ger Helig Andas och Jesus löt, han lägger en långsel och en desperation efter ett ord, att lära Gud att känna genom ord. Halleluja. Tack bara, Motor, du som andra viskar.